Vi tar Biomarkret Djurhus, rekstrarløyere i Øyk, rokno på hver trutja familier som atler bygva i havn og køyra lukka negv, men heva imsar årsinntøkur, heva etter av skattalattanon ta avgjøltene i golden. Vi tar man oppskåttene som ligger i tingene nå hakkar sammansfaste 0,5%, gjaldet til barselsgrunnen hakkar 0,09% av lønnene, halsetrykt hakkar 0,05% og 5 kroner om måneden, vektgjaldet i øyne mialstøren bile hakkar 20%, og at enda hakkar hver liter av bensine 33 euro. Fyrsta døme en lalønt familie vid 2 vaksne som vinner 19.000 kroner om måneden i parst. Så har vi rönt att räkna ut kvart det kommer efter kommande år. Skatten han lackar näka. Han kommer att vara 1308 kronor minne. Han värder 90.044 kronor. Sammansfaste han hackar, han lägger här. Han hackar vid 185 kronor och värder på 805 kronor. Barseskjalte till hackar ösne och det värder 34 kronor hackar än det. Det värder 240 kronor. Og halsetrykt hakkar øysene ved 90 kroner og være på 578 kroner. Vedgjaldet hakkar 20% og kommer så støtt at være 294 kroner om måneden og til så 23 kroner dyrere enn i det. Og bensin hakkar 30 euro omfram la pluss MVG og hvis vi tar som familier som fytteltanken så vil det 33 kroner dyrare om månaden og i bensin. Det vil si at familien sammenlagt skal rinta 313 kroner mer i avkjølden om månaden neste år. Det første utrustningen oppbrøtter, og takker vi så til som etter at livet av, så kommer hendt familien at det var 14.000 og 978 kroner etter at livet av. Og i mån til 13.893 i det. Og det så, som vi så gjerne det så en måned og på 1.002 kroner om måneden. Nästa døme en mialønt familie her foreldrene vinner 26.000 kroner i parst om måneden. Så vil skatteren lakka. Han vil være 14.800 kroner. Det vil si 1416 kroner lagre enn i det. Sammansfaste, han hakkar vid 230 kroner og på 1180. Barseskjaldet det hakkar vid 24 kroner og på 390 og halsetrykt hakkar vi 36 kroner og på 622 kroner. Vektgjaldet og vedskatteren ønske øtlund Simon familjen og første utrøslenar brøydast ikke neste år. Det vil si at familien skal rinta 430 kroner mer om måneden i avgjalden neste år. Familien har så stått hetta etter om måneden av skattalattanon. 1.031 kroner mer enn for 2015. Sørste døme en halvlønt familie her til vaksne vinner 40.000 i parst eller 40.000 om måneden. Jeg kommer at gjalda 20.918 kroner skatt. Det vil si at det 123 kroner minne enn det. Det ikke så store måneder som jeg hinner på familien. Og for sammansfasta vil det hakka vi 400 kroner opp på 1800. Barseskjaldet hakkar vi 42 kroner opp på 528. Og halsetrykt hakkar vi 50 kroner opp på 830. Vedgjalt bensin og faste utrøsler akkurat lika som jeg hinner familien. Det vil si at familien sammenlagt skal rinta 542 kroner mer i avkjølden om måneden neste år. Det er så snart til hesfamiliene at de kommer faktisk ha sin minne etter livet av. Så i stedet for at de får en hakkere tiltøkpenning, så skal vi faktisk takke 376 kroner bortsett av til hesfamiliene.